begynner å nærme seg nå. Her. XXL. Ja, det var bare én X på den nå. Jeg har jo to X'er. Okay, det var i hvert fall to. Da setter vi i gang arbeidsdagen. Da har vi de tre palla som skal bæres inn i fjøset. Hva visste du om det her på forhånd? Det var veldig lite. Jeg visste vi skulle på en gård, og det var alt. Jeg synes det var kjempemoro. Helt ut av det blå egentlig å være med. Det ble mye rart. Sitte på traktorgjenger og kjørt gulrøtter. Og... det er gøy dette. Vi har jo dritet oss ut da. Nei, vi har fått leve en annen verden, rett og slett. Fått sett hva bønna driver med, og det frister ikke. Så... jeg var så sykt redd når vi måtte drive og gå bak den ene kua der, mens en annen ku, vi skulle drive og pusse en annen ku, og det er helt... ja. Kom. Virkelig testet oss litt da. Ingen som holdt kjeft om vi ville stikke hjem og ligge i sofaen og... nei, varm dusj. Varm dusj har jeg hørt mye. Nå skal vi få oss dette herket her, og så er bussen å få i oss noe øl og få opp stemningen igjen. Neste time nå, da skal vi slappe av, så blir det full Vålerenga-musikk i bussen på vei hjem. Det er det viktigste. Og så er det inn til byen, der vi liker oss.